Så nå vil jeg at dere skal gi en stor applaus til Eirik Sjau! Hallo folkens. Jeg skal gjøre noe litt annerledes. Kanskje dere synes det er litt obskurt. Jeg flyttet til Beijing i 2007. Og så i løpet av den tiden så har jeg gjort ganske mye forskjellig. Blant annet så har jeg rappet mye på kinesisk. Så hvis jeg får med meg bandet her, så har jeg lyst til å dra noen rhymes på mandarin for dere. Er dere klar for det, eller? Ja, vi får prøve. Yeah! Okay, klar eller?这是小欧，不可否认的美名。挪威的爷们儿，但是代表北京。问你的女朋友，她肯定说我好棒，都是我的地盘，从西昌到朝阳。但是现在回到挪威的森林，有黄金的地方让我头脑冷静。小欧当然得到大家的肯定，像北京一样那么坚强的神经。你太丑了，我的帅气 OK， 我是小欧哥们儿，你到底是谁？真的看我的口，每个人都惊讶。有白白的皮肤，但说话像泥巴。我吃的是串儿，我喝的是眼睛，我呼的是灵魂，我拉的是生命。在录音棚用我的词，我操，用我的4个语言，我怎么比你好？我。小欧，哈，比你好，用我的4个语言，我怎么比你好？啊哈，我在长久的镇子，现实真是一个可怕的认识。人生要抓紧那么多压力，如果真有上帝，那他到底住在哪里？你们看这里到处都是垃圾，污染那么重，所以我还是待在家里。真的，这个制度特别傻逼，不管是谁，我们住一样的大理。当然大家找司机的幸福，但私信和幸福是一个恶性的病毒。不管是否你爸爸是李刚，记得睡着的话，你当然也必须起床。人们毕业成了生产的设备，大家一起努力创造和谐的社会。说唱在北京这个范围是广大，小欧在这儿鼓励这个独立的想法。这是小欧，这是小欧，用我的4个语言，我怎么比你好？这是小欧，这是小欧，不让你们。Mange av dere som ikke har hørt mandarinrapp før, og nå har dere så god jul, liksom. En gang til! Eirik Sjau!